du meg, så får dere en hodrigger som ikke kommer til å gi seg før kunden fornøyd. Jeg skal bli den beste. Derfor jeg her. Det handler om evnen til å skape trygghet når problemer oppstår. Ok, jeg trenger litt mer tid. Å gjøre kompliserte ting enkle. Why are you doing this for Sander? En annen viktig ting å kunne takle press på en god måte. Selger raskest mulig. Men det viktigste av alt blir evnen til å ta de rette valg til enhver tid. Du, har du peiling på kunst? Ser ut som det. Fucking smartass. Slapp av. Vi kan ikke vite noe. Kvalvik død. Kvalvik død. Are you kidding people? That was not part of the deal. Faen, har du da rotet meg inn i? Jeg vet ikke. Jeg vet heller ikke hvorfor de ønsker meg død. Stream alle afleveringer van Headhunters op NPO+.